Det jeg synes er spennende og vakkert med Hege, er at hun har levd med sånn selvoppoffrelse hele tiden. Hun har offret alt for broren Mattis. Og glemt helt seg selv. Men så skjer det jo noe da. Det kommer jo noen som gjør at hun plutselig oppdager seg selv litt igjen. Og det unner hun skikkelig.